Har du en balkong, eller en veranda, eller en terrasse, eller en altan? Vet du forskjellen på disse ordene da? Det er det faktisk mange nordmenn som heller ikke vet. Og det tror jeg er fordi at vi vet at det er noe som du går ut på for å få frisk luft, men vi vet ikke helt hvilke ord vi skal bruke, mange av oss. Og jeg måtte faktisk sjekke opp dette selv, for jeg var ikke helt sikker, jeg heller. Så nå skal jeg forklare for dere da balkong, veranda, altan og terrasse, og hva som er forskjellen på dem. Jeg har laget fantastiske tegninger. Dere vet jo at jeg er veldig flink til å tegne. Jeg er litt sånn Picasso-style. Men det viktigste er at dere forstår forskjellen, ikke sant? Så jeg tenker jeg er proff i min forklaring, men akkurat tegningene får dere. Dere må være snille med meg da. Ikke si noe stygt. Balkong, den henger i lufta. Den er ikke støttet av søyler, sånne trepåler heter det, under. Den henger liksom rett ut fra bygget, og den er ofte da festet i etasjeskillene. Så en balkong henger i lufta. Kanskje du har balkong der du bor? Da er det altså sånn at den har ingen støtte under seg, den henger liksom rett ut fra veggen på en måte. Det er en balkong. Og så har vi da fransk balkong. Det er da, når jeg tegner her også, der kan du kan ikke gå ut. Du kan altså bare åpne døra. Og så er det sånne gittere. Når du åpner døra inne, så er det sånne gittere, så du på en måte står på en slags balkong, men du går ikke ut, skjønner du? Så du bare liksom åpner døra, så har du mer luft. Og så kan du stå her, og så kan du liksom lene deg over det rekkverket, da. Så det er ikke et vindu heller, det er en dør inne som du åpner, og så har du på en måte en slags balkong. Det heter da fransk balkong. Da har du et rekkverk, sånn rekkverk på utsiden. Ja, og så er det veranda. Her måtte jeg faktisk undersøke litt. Her har jeg tegna, ser du, som min fantastiske tegning? Jeg skal vise dere litt flere, da. Det er altså utvendig oppholdsrom. Det er et sted du kan være ute med tak. Altså hvis det regner, så kan du fortsatt sitte der. En balkong har ikke tak, men en veranda har tak. Og det kan også være vegger på sidene, og det kan være glassvegger. Du vet, det er noen steder der man har sånne glassvegger. Det kan både være vegger, og det kan være da uten vegg. Så her ser dere, har jeg tegna mer veranda. Altså, jeg blir veldig flau når jeg må vise tegningene, men printeren min fungerte ikke i dag, så da måtte jeg tegne. Så dere ser her at verandaen har tak, altså han mannen der har dette taket, kan sitte under her. Og han mannen har jo tak i naboen over seg, ikke sant? Så at det har noe over hodet. Og den er liksom bygd ut fra huset, da. Så det er en veranda. Og den er også støttet av liksom sånne søyler, sånn at den henger ikke bare i lufta, sånn som en balkong, men den er liksom forbundet med huset, da. Ok? Og har tak. Utvendig oppholdsrom, et sted du kan være ute selv om det regner. Og så har vi altan, og altan tror jeg vi ikke bruker så mye, men veldig mange har altaner. Det er en uteplass. Gjerne over første etasje. Det kan være da at det er søyler under, sånne søyler som holder den oppe. Det kan også være over en garasje. Det kan være over boligrom. Altså f.eks. at første etasje, det er rom under, og så er det altan over. Det kan være også over et inngangsparti. Men den altanen har da ikke tak. Så der jeg bodde før, så bodde jeg i andre etasje av et hus. Det var en tomannsbolig. Og jeg sa alltid feil selv. Jeg sa terrasse, men det var ikke terrasse, for jeg hadde ikke tak. Det var faktisk altan. Og en altan er sånn som dette, for eksempel. Her har du da ikke tak. Og under her er kanskje inngangspartiet for å komme inn i huset. Og den er en del av huset, da. Ikke sant? Slottet. Vi sier ofte slottsbalkongen. Du vet når kongen og dronningen vinker på 17. mai fra slottsbalkongen. Det er faktisk feil. Fordi slottsbalkongen, det kan du se på bildet etterpå,
Hvis du googler, så ser du at det har søyler under, så det er faktisk ikke en balkong, det er faktisk en altan. Selv om det høres mye penere ut å si 'Kongen og dronningen står på slottsbalkongen', men det er feil, de står faktisk på slottsaltanen. Fordi den balkongen har støtte under seg, den henger ikke bare i løse lufta. Bare gå og se etterpå. Se på Slottsbalkongen, Oslo, og da ser du at det er en altan. Så har vi terrasse, terra, som betyr jord, ikke sant? Og det er da på bakken. Det er ikke oppe i lufta, det er rett på bakken. Det er en terrasse. Den er bygd på, liksom, på bakken, da. Da har du, kan du ha sånn rekkverk og litt sånn, men den er altså på bakken. Det er en terrasse. Og så har vi en ting til. Som er ganske populært, og det kaller vi for platting. En platting. Det er en enkel trekonstruksjon. Ofte da lagt litt lenger ned fra huset, litt lenger ned på bakken. Eller bare også ikke i nærheten av huset. Den kan være i hagen, f.eks. At man har en hage, og så bygger man en sånn treplatting. Og den har ikke mange trapper, den er ikke høy, den ligger lavt på bakken. Men der kan man jo ha sofa og sånne type ting, da. Så den trenger ikke heller være knyttet til huset. Den kan også f.eks. være her borte. Ikke sant? Ja. Så det er platting. Og jeg fant faktisk ut at i huset mitt nå så har jeg har veranda, fordi jeg har tak over den verandaen. Mens i gamlehuset mitt så sa jeg alltid feil. Jeg sa jeg har veranda, men det var feil fordi det var en altan, for den hadde ikke tak. Og den var over første etasje, over naboene mine sitt soverom, faktisk. Så nå vil jeg gjerne at du skriver hvis du har balkong, fransk balkong, veranda, altan, terrasse eller platting der du bor, så tenk gjerne litt over det, og så skriv under her. Jeg bor i andre etasje, jeg har en balkong, eller jeg bor i en tomannsbolig, jeg har en veranda. Ja. Ok, så får vi se hva vi har. Kanskje vi har flere altaner enn det vi trodde. Ok? Så jeg gleder meg. Snart skal jeg sitte på min veranda og kose meg med deilig sommervær.